klokken 12. Riktig god lørdag. Her værbloggen for Stavanger, San Miguel og Merida. Ja, som dere ser på bakken så har det regnet ganske kraftigt i natt i Merida. Vi har vel nesten ikke lov til å klage på det. Det har jo nesten ikke regnet på 2 år nå. Så at den balsen vår trenger påfyll, det det jo ingen tvil om. Men vi liker jo ikke regnen da. Så heldigvis så får vi litt opphold nå i ettermiddag. Ja, vi var oppe på Mercadona. Her er jo fra taget av Mercadona-butikken. Det er jo en del mørke skyer da, men det var vel akkurat nå på dette tidspunktet at regnet holdt på å gi seg. Og det skal ikke være store mengder av regn fremover, så for holdt på å si naturens en del så hadde det vel vært greit hvis det hadde regnet kraftig igjen i natt. Tenk hvis regnet kunne konsentrert seg om nettene, det hadde jo vært noe. Men det er jo fremdeles en del igjen i magasinene da. Men det magasinet til Tajoelven, Aldecañas embalsen, den temmelig tom altså. Så der trengs det påfyll. Ja, takk og se, det er litt truende skyer. De skal ha fest i bydelen igjen av gader her. De får i hvert fall ikke noe varme, 12 grader. Det blir litt kaldt til bydelsfestet. De får kle på seg godt. De holder på å sette opp telter nå, ser jeg, for å holde varmen. Får vi se hvordan det er i San Miguel da. God morgen. Dette er været fra San Miguel. I dag blir det overskyet. Solen kom ikke frem i dag. 14-15 grader. Og cirka 2 meter i sekund i vinden, og det er jo ingenting, så det er jo nesten vindstille. Så vi får nyte det vi har, selv om det ikke er sol. Får vi snakkes i morgen. Ha en riktig god dag. En riktig god dag, Ove. Ja, dere har jo litt sol da. Men her i Merida, der har solen som blir varslet fullstendig uteblitt. Sett så kaldt det er i hele Europa, nei, Spania vil jeg sagt først, men Europa også, ja. Men se alt det blåe i Spania, det er veldig uvanlig. Nesten like blått som oppe i Norge. Skal vi se hvordan det er i Stavanger. Det er litt småkaldt der også, så blåser det. Nei, Stavanger har jo det meste av snøen forsvunnet da, men det er kaldt, så det er jo fremdeles mulighet for enkelte glatte partier, både på fortauer og veier der de ikke måtte ha strødd og saltet. Men det er mye sol i dag, det er stort sett en ganske fin dag i Stavanger hvis det ikke hadde vært for temperaturen da, som jo ikke er alt for høy. Ola har i hvert fall tatt seg en tur til Stokkavatn og tatt noen flotte bilder der. Så de må man jo bare nyte. Det er jo en perle. Det er varslet Sibir-vind i Stavanger. Vind som kommer fra øst, fra Sibir. Det skal ikke være så voldsomt kaldt, men det er sånn type vind som føles voldsomt kaldt. Så med god kjøleeffekt, den er vel varslet, ja, om det var i dag eller i morgen, eller de klarer liksom ikke helt bestemme seg, de som sender værdataene til meg, men det er i hvert fall på gang. Og det er jo ikke så veldig kjekt. Ja, vi får jo se langtidsvarslet nå om et lite øyeblikk. Og så, på grunn av det krasje jeg hadde for noen dager siden på hele systemet mitt, så har jeg ikke fått funnet fram de filene som skal vedlegges her. Så jeg tror bare jeg vedlegger dagens kaffeblogg etter at vi nå ser hvor kjipt det ser ut på veien, og temperaturene i hele Norden. Det ser jo ikke helt bra ut dette her. Ja, kaffebloggen kommer nå om et lite øyeblikk. Og så håper jeg å være tilbake med normale innslag i morgen, for det er jo ikke meningen at kaffebloggen skal komme her i værbloggen. Men vi må jo ha med noe. Kan ikke bare ha været, det blir jo litt kjedelig. Da er det ingen som gidder å komme på kanalen, tror jeg. Dere får ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen.
Dagsnytt klokken 12. En riktig god lørdag. Og riktig god morgen til alle de som ser i stand til det. Ikke her i Merida. Nei, her er det... Ja, dere ser hvordan det er. Vi har nettopp hatt en total systemgjenoppretning av den ufrivillige sorten her. Sent i går kveld så gikk vi tom for gass på gassovnen. Så kan jeg jo blikke ut og kjøpe nye gass. Det går jo an å kjøre med bilen og gjøre det, så du slipper å bli så veldig bløte. Siden du har til og med tenkt oss opp en tur på Carrefour, for de har jo halv pris på skjorter nå. Og det kan jo være greit å fornye litt av. Begynne å bli litt nye. Ja... De er så koselige, mange av de skjortene jeg har, men du vet, du kan ikke liksom ta av jakken utpå, for dette kommer jo hålene på armene frem og sånt, så det er vel egentlig på tide. Jeg prøver å starte opp denne maskinen igjen, men jeg kan vist bare gi opp det. Ja, det er i hvert fall en kommentar jeg husker i det minste fra i går, og det var jo Knut som skrev om... usynkron lydproblem. Jeg sitter bare her og ser ut av vinduet på de stakkars menneskene som går der i parken med paraply. Jeg bør vel heller mer se på dere, men ikke sant? Jeg synes det er veldig spennende å se ut på drittværet. Det ser ut som de virkelig mistrivs. Jeg skulle hatt et bilde av det, men det gidder jeg ikke. Skal vi se hvor langt vi kommer med denne gjenoppretningen da? Nei, jeg tror ikke jeg får han opp i dag. Jo, jeg får han nok opp i dag, altså, men det tar ofte en enormt lange tid å restarte den der gamle dritten. Vet du, jeg kan jo ikke bruke han til noe, egentlig, i det hele tatt. Så vidt jeg klarer å komme inn i nettbanken med han, så vidt. Og så kan jeg se YouTube-kommentarer på han. Men nå ville han ikke. Nei, men jeg prøver å huske hva Knut skrev da. At det var bare mine videoer han opplevde usynkron lyd på. Og bare på Apple-enheter. Ja, du kan si at jeg opplever usynkron lyd bare på min iPhone 6. I den grad jeg klarer å spille om noen ting som helst på denne iPhone 5. For den har blitt veldig sånn touch-insensitiv. Man kan trykke, og så plutselig så kommer det. Så den bruker jeg da bare veldig lite, men jeg har ikke liksom noe alternativ. Jeg får den relativt greit å bruke som reservekamera, som nødkamera, hvis jeg trenger det. Jeg kunne jo bruke denne godt ut nå, men da må jeg forsvinne fra bildet her, så nei, la det gå ut i gader med paraply og skjøl. Så, den spiller av helt synkron lyd. Den gamle PC-vraget der spiller av helt synkron lyd. Den der gamle padden som står der og tar opp akkurat nå. Det er mye galt man kan si om den, blant annet at den tar opp med forferdelig svage lyd. Og så står mikrofonen på baksiden, så den tar opp mer av romklangen enn... Altså, hvorfor står ikke mikrofonen midt på midten? Altså, jeg kunne nesten stått midt på skjermen med dagens teknologi, uten at du hadde merkt den. Men i hvert fall på frontsiden, ikke på baksiden. Jeg synes det er... helt på trynet, konstruert. Men funksjonene til Apple er jo ellers nok så suverene da. Så jeg vil ikke bytte. Jeg vil ikke det. Jeg lurer på, dere som har Android. Android, som jeg pleier kaller det. Har dere synkrone lyd på YouTube-videoene mine? Det kunne vært løye å høre ifra, for eksempel sånn som hvem er det jeg vet at jeg har... Ole vet jeg har Android. Har du synkron lyd når du spiller YouTube-videoene på den? Mine YouTube-videoer. For så vidt jeg husker, så sier Knut at han bare får det problemet på mine videoer.
men at det bare på enkelte enheter, og at de enhetene Apple-enheter. Så jeg begynner å lure på om det et Apple-problem, ikke? Et iOS-problem, rett og slett. For dette, denne her har vi jo da nest nyeste operativsystemet på. Jeg synes det funker, så derfor har jeg ikke vært villig til å oppgradere det selv om Apple til stadighet maser om at du må oppgradere den nyeste versjonen. Nei, altså jeg er for at hvis ting verker, så fikser du det ikke. Det er kun hvis ting ikke verker til de trenger reparasjon. Så det å oppdatere, det er noe fandenskap. Og det var det som skjedde i går, to ganger. Jeg lurte sikkert på hva for... Jeg fikk to stopp i opptaket, til tross for at jeg sa at nå var alt i orden. Jeg hadde glemt å slå av automatisk nedlasting av alle filene fra iClouden. Så plutselig så var han full av det. Så jeg ble sittende en halvtimmes tid før jeg kunne ta det tredje lange opptaket og slette på filer fra clouden. Jeg regner ikke med at det skal være noe problem nå. Hvis jeg utnytter kapasiteten her helt fullt, så kan jeg vel gjøre et opptak på 50 minutter. Men da får jeg ikke overført det, av en eller annen grunn. Da blir den filen for lang det overføres til min iPhone 5, så da får jeg ikke redigert den. Så i praksis så kan jeg ikke gjøre noe over, skal vi si 35 minutter. Kanskje, nei, 40 minutter går nok ikke. Grensen ligger rundt 35 minutter. Han er så gammel, vet du. Han er veldig funksjonell, det er ikke galt med han. Bortsett fra at lyden er svag og mikrofonen står på baksiden, jeg skal ikke ta hele lekser om igjen, det blir jo bare litt kjedelig. Jeg synes været her er kjedelig, jeg. Det hadde vært noen dager. I går så var det overskyet hele dagen. Men det var noe varmt da, faktisk. Det var relativt varmt, men jeg tror ikke vi så solen. Jo, bittelitt av morgenen kom det gjerne ane solen gjennom noen sånn skydekkegreier og sånt. Så har dere se hvordan det så ut i går. Det så jo ganske trolsk ut. Først skal dere få se dette bildet her, som det er et stillbilde. Og jeg skulle ønske at jeg hadde, at vi også hadde fått tatt en video som var akkurat sånn som dette stillbildet her. For dette er jo nesten sånn litt trollsk, da, synes du ikke? Det var en som kommenterte at det så ut som et maleri. Ja, jeg synes jo kanskje nesten det gjør det, men det er altså et stillbilde, og det er tatt ifra den nye bilbroen over elven. Og det er tatt, altså... Merida er i ryggen til fotografen på bildet. Ja, fotografen på bildet snakker om også å prøve å distansere seg fra innholdet. Vi stod på broen med byen i ryggen. Altså, i den retningen tok bildet oppover Guadiana i retning Medellin for å forklare det sånn da. Ja, ikke mer å si om det. Det øyeblikket varte bare et øyeblikk. Prøvde å få det med på video også. Det gikk delvis, men det ble ikke så fint. Men se her, det ble ganske bra allikevel.
Ja, jeg vet at det var en som hadde kommentert om, lurer på om det var en tops lei, ja, jeg vet ikke hvordan du uttaler det, er det på norsk eller engelsk du uttaler det der? Jeg har litt sånn, vet jeg, jeg er dyslektiker, jeg har problemer med sånne navn, så det, du vet hva jeg mener, du en veldig kjekke kar som driver veldig god kommentering. Jeg tror du var innom, men jeg får ikke opp den døra som står. Ja, kan stå en stund til for å se. Jeg har i hvert fall fått vær fra San Miguel nå, så det kan vi jo se på. Så vi ser om det er bedre der, her er det jo bare elendighet. God morgen, dette er vær fra San Miguel. I dag blir det overskyet. Solen kom ikke frem i dag. 14-15 grader. Og cirka 2 meter i sekund i vind. Og det er jo ingenting, så det er jo nesten vindstille. Så vi får nyte det vi har. Selv om det ikke er sol, får vi snakkes i morgen. Ha en riktig god dag. Ja, det er det vel ingen tvil om, men Ole, takk for videoene. Jeg begynner bare å bli så lei av hele saken at jeg tror ikke vi tar dem med, de to videoene dine. Men takk for at jeg fikk dem, for at det er interessant å se selv. Du vet, du får ikke inn TV 2 her. Jeg kan jo få inn TV NRK-trollet med mye om og men. Jeg gjorde det jo for å se den der Vietnam-serien. Og hvis du ikke har sett den Vietnam-serien, så må du gjøre det, uansett hva du mener om trollet. Du vet hva jeg mener om trollet. Du vet at jeg synes det er trollsk. Er ikke sant? Altså, NRK, du kan ikke stole på dem. Du vet jo at de fabrikerer nyheter. Altså, hvis de gjorde det i juni i 1981, så gjør de det i dag. Altså, en gang falske nyheter, alltid falske nyheter. NRK, alltid falske nyheter. Det er en bra kanal. Ja, NRK er spesialist på falske nyheter. Det er vel rett og slett bare sånn det er, dessverre. Men de har en god del ting som er verdt å få med seg også. Og for de har gode medarbeidere. Altså, NRK-medarbeiderne, de har et lite dilemma, de. Skal de være arbeidsledige, eller skal de jobbe for NRK? For NRK har jo fremdeles i praksis monopol, dere er klare ved det. Og nå har de jo til og med overtatt TV 2. Staten betaler jo nå for driften av TV 2. Så til og med den har blitt overtatt av Arbeiderpartiet. Selv om det nok og nå skjedde i en høyre periode, fikk jeg en video fra Olog. Vi ser om det er noe å se på. Det er nesten sånn live dette her. Selv om det ikke akkurat er live da. Skal vi se. Åja, det var et bilde det. Det må ha vært en feil, for det var et bilde. Det skulle nok ha vært en. Ja, der kom videoen. Skal vi se. Det er ikke alltid for lagret, men det fikk jeg nå. Ja, yes. Men da ser vi hvordan det ser ut i Stavanger. Det er kjekt å få videoer tilsendt fra hele verden. Det kunne vært kjekt å få noen fra Asia, ifra kjenner jeg noen i Afrika, vel ikke i øyeblikket. Asia, sa jeg. Amerika, der kjenner jeg jo flere. Du vet, du trenger jo ikke ha iPhone. Nå vet jeg at en av de som bor der har det, men du trenger ikke ha iPhone. iPhone er best, for da kan du sende iMessage.
Men uansett hva slags telefon du har, så kan du bruke den der messengeren til, til Facebook selvfølgelig. Jeg er så lite på Facebook for tiden, men du kan bruke messenger til Facebook til å sende videoer til folk da som ikke har lik telefon. Det samme kan du vel gjøre med WhatsApp, sier det, selv om jeg aldri det nå har mottatt eller sendt en eneste video på WhatsApp. Så det er foreløpig noe som ikke er prøvd. Og så er det noe jeg ikke forstår meg på i det hele tatt. Det er noe som heter Snapchat. Jeg fikk nettopp melding om at nå har det kommet en Snap til meg. Og hver gang jeg prøver å se på en Snap her, så skal vi se. Så står han på en sånn Lasse Holm. Nei, da kommer det ingenting. Joakim Skarli. Nei, ingenting. Per Time. Nei, ingenting. Sindre Møllerød. Ingenting. Nei da. Ikke sant? Uansett, Morten Nesvik. Jeg får melding om at det har kommet en melding. Men jeg går inn for å se den meldingen, så er det ingenting. Altså, jeg pleier liksom å gjøre det hver lørdag. Jeg venter til lørdagen for å se ukens snapper, men det er alltid blankt. Jeg forstår ikke vitsen med Snapchat. Jeg får ikke meldinger. Jeg får bare meldinger om meldinger som ikke finnes. Ja, hva var det jeg ville med dette? Det var jo en fullstendig avsporing. Det var vel en eller annen melding jeg ville snakke om. Jeg har fått opp denne dritten her, da. Nei, det så ikke sant. Booting-tid på... Booting-tid på et par timer, egentlig, av og til. Ja, så jeg får ikke lest. Men en helt annen ting er at jeg vil jo gjerne bare gjenta den oppfordringen fra i går, og så gå inn på den videoen som jeg lagde for et par dager siden, så hette, hva kan den hette? Nå må vi totalt forby naturen. Akkurat så det var et seriøst forslag. Og så leser jeg kommentarfeltet, og så kommer med kommentarer på hva dere syns om den kommentaren. Jeg syns det der var litt drøyt, jeg må jo tilstå det. Men kan jeg, si, jeg har ikke rapportert det på grunn av min store sans for ytringsfrihet. Men det burde jo egentlig være rapportert, altså. Men jeg gjør det ikke. Dessuten hvis jeg rapporterer han, så får jeg heller ikke lese mer av de kommentarene han selger. Men husk på hvis du går inn da, på den videoen, at du går inn på rett kanal, at du, du vet, Thor han et sånn kreativt menneske. Så sørger jeg for at kaffebloggene mine blir vist både her og der. Så hvis du ser under videovinduet på YouTube akkurat der, så skal det være det samme som det du ser der. Altså det skal stå kaffebloggen Merida, og så skal det være med den rommingen med kaffekoppen inni der. Da er du på den rette kanalen. Gå og så les på... De tre siste videoene, se gjerne kommentarer på den videoen fra i går også. Nå har ikke jeg fått lest det da, på grunn av at jeg har disse her problemene med maskinen min, men jeg har nå fått beskjed om at det var skrevet en tvilsom kommentar i går også, på den som heter Nå verker vi stelt igjen. Men først og fremst så er det vel den som er... Hva dato var det han hadde da? Ja, dere ser det. Ja, dere har vel sett allerede. Jeg tror jeg har fått lagt det opp der. En annen ting jeg husker, det var jo Ove som lurte på om jeg hadde vært mot kineserne og kjøpt blokker. Ja, jeg har det. Blokk, det notas. Blokk, det notas. Det er kjekke. Det er typisk spansk-kinesisk. Og så er de nesten gratis. Vet du at... Jeg sa jo i går at jeg trodde jeg hadde funnet alle blokkene jeg hadde notert på. Mens vi jo turer opp hos Paco på alle deg. Ja, vi kan jo forresten tatt med oss den der utstillingen hans hvis jeg har den liggende. Nå skal jeg se om jeg har den liggende, men jeg kan jo fortelle historien først da. For ferdig så det ikke blir helt fragmentert. Jeg var oppe på alle deg, så sier Paco at du har glemt en notatblokk, så kom han med denne.
Jeg vet ikke helt hvor foreldre det er. Det er jo relativt ofte oppe hos Parker, da. Vet, det var jo det Krøllen skulle hatt utstilling, så det kunne jo koste hele vennskapen med Paco det der, men Paco han sier det at det var det ingen av oss som kunne forutse at skulle skje, det som skjedde med Krøllen. Så dermed så sier han at vi må bare oppføre oss som om at det aldri har skjedd og få bli like gode venner, sier Paco det. Det har vi jo da våre siden. Årsaken til at vi ikke går like mye der nå, er jo en helt annen sak. Jo, da jeg har den videoen til Paco liggende her, når vi ser den. Årsaken til at vi ikke går der så mye nå, det er jo at han har gått over til som går med øl. Estrella Galicia, produsert på plassen, har noen svære bryggeritanker inni baren, hvor bryggeøl, det er jo basert på, ikke et halvfabrikat direkte, men altså det er jo Estrella Galicia som leverer ingrediensene og oppskriften og det hele, sånn at det blir jo brygget inn forbi de spesifikasjoner. Men det er ikke likt sånn som for eksempel han da som nettopp gikk kunk, gamle Roma, eller gamle Roma, eller Felix Gonzales Valverde, eller noe sånt den siste som drev der et. Han hadde jo også sånn samme system, men han gikk jo kunk nettopp, på grunn av at det ølet blir litt dyrt, og det er jo også problemet på Aludai. At det er litt dyrt øl. Og ikke sant, du går ikke ut for å drikke en øl. Hadde noen gjort det da, så kunne du gjerne betalt 3 euro for en øl. Men det blir litt mye å sitte der med 3 euros øl en hele kveld, altså. Det gjør det. Så jeg synes det er litt synd. Men så er det jo det at det, egentlig så kunne vi jo rent en helt annen pris. For jeg vet ikke, det er veldig, veldig sjelden at Paco kommer og spenderer en runde og to på å sitte på. Så hvis du da regner gjennomsnittsprisen på det igjen, så kommer det jo lågt ned igjen da, i pris. Så Paco er et kult menneske, altså, må jeg si det. Men vi kan jo ikke kalkulere det inn i prisen. Vi kan ikke si at ølet bare koster 2,20 når det faktisk koster 3. På grunn av at man vanligvis blir påspandert. I går så fikk vi for øvrig smake litt av den nye tapa-menyen hans. Det var en enormt kreativ løsning med auberginer med hva som var inne i. Brieost må det i alle fall ha vært, men det må jo også ha vært et eller annet blåskimmel inni, for det smakte typisk blåskimmel. Så var det en saus som så ut som sjokolade, så jeg ble litt skeptisk, men den smakte himmelsk. Dere vet at jeg liker jo ikke sjokolade, jeg liker ikke sjokoladesaus heller. Så nei, det var bare helt utrolig bra. Skal vi bare prate her, eller skal vi se på kunsten? Vi får se på kunsten.
ganske spennende kunst. Jeg synes kanskje noen av signaturene var litt overdrevet store, men... Det noen slags kunst det også. Beste kunstutstillingen som har vært her, det jo Krøllen i Rio Albarecas. Jeg håper du har sett den, hvis ikke så må du søke etter Knut Larsen i Rio Albarecas Merida. Det en veldig bra kunstutstilling. Når det gjelder de andre videoene til Krøllen, så vet jeg ikke hva jeg har gjort med de. Jeg har jo vekslende grader ved å være forvannet på den, så noen ganger så har jeg gjort de offentlige, og noen ganger så har jeg gjort de usynlige. Jeg vet ikke hva statusen på de nå. Jeg tror de offentlige, så det går an å se de. Jeg vet ikke hvorfor jeg så snill. Men så vet jeg at Thor har jo også liggende en god del på sin konto. Og Thor har sagt at han kommer aldri til å gjøre det offentlige. Men Thor, du har jo ikke blitt utsatt for Krøllen på samme måte som meg, så det vel egentlig jeg som har grunnlag for å være mest forbannet. Men jeg forstår deg, så gjør akkurat hva du vil. Men nå kan du snart ha ringet til meg, altså. Jeg har prøvd å få fatt i det ganske lenge, men jeg har skrevet så mye tekster til deg. Skal vi se hva det står på denne blokken her, da, som jeg fant hos... Det er fett hos Paco, da. Retten har bestemt at ulvedrapene skal fortsette. Det er jo tragisk. Sykkel-VM, 200 millioner, så 250... Ida. 520... Jeg har ikke vi lest dette før, da, men ok. Siden jeg har begynt på den, så må jeg i hvert fall ta den riktig. Sykkel-VM tapte 520 millioner. Nei, det var ikke det de gjorde. Hvorfor går du ikke an å skrive litt mer tydelig? Sykkel-VM tapte store penger. Til tross for at 520 millioner mennesker så TV-sendingene. Hvordan er det mulig å tape så mye penger med så mange seere? Det var vel det som var innholdet i den da. Sånn, selv om det var skrevet veldig kryptisk. Dette her er jo for så vidt interessant nok, altså selv om jeg har sagt det før. Vet dere at det var konfirmanten som var mest på radio i det hele tatt, eller i politisk kvarter på trollet da? Konfirmanten var den som var mest på politisk kvarter i fjor. Også han ulvemorderen, han kom på tredjeplass. Altså de to minste partiene kom på henholdsvis første og tredjeplass når det gjelder sendetid på NRK-trollet. Hva skal vi synes om det? Det er hedenskap. Jeg synes NRK er blitt helt... Dere hører at de har det ikke på. Kanskje det har litt mer til PC-en og krasjer og sånt. Alt man byter så på ny og sånt. Det er verden jeg bare står der. Nå begynner den å komme seg opp, men det er sånn voldsomt alvorlig ut. Man får vel ta det som et hint om at det jeg sa i går, at alt var i orden, ikke helt stemmer da. Hvorfor det nå plutselig ikke var mulig å ta opp mer, det vet jeg ikke. Man får se om jeg kan kanskje fortsette i morgen. Jeg tenkte jeg skulle fortelle litt om han som har vært på en kul tur, han der han Griske, som var sånn minister for kule turer. Men vi får ta det i morgen, Men man må jo ha litt kultur, eller kultur, på gamle prestegård. Ha en riktig god dag.
velkommen til det kulturelle alibi. I dag vi her på H. Gamle Prestegård, og anledningen åpningen av Sven Undheim og Inger Haugen sin utstilling av. Sven Undheim, det en jærenskunstner som presenterer malerier og tegninger. Og Inger Haugen multimedia, og det dans og alt som kommer her. Og det temaet ild, jord, luft og vann. Og det også tema for H. Gamle Prestegård sin 10-årsjubileum. Men vi ønsker dere velkommen til en smakbit fra dette.
Ja, det var det vi hadde i dagens kulturelle alibi, og nå gjenstår det bare å ønske dere velkommen igjen neste tirsdag 19.30. Takk for meg. Ja, kanskje jeg kunne hjelpe deg med... Ja, hold den. Ja. Oi, den var lang. Kan du kutte den der? Var det den snabben som stikker opp der, Anne? Girstangen. Ja, den kan du bare fjerne, den har ikke noe bruk for. Ja. Veldig bra dette her, du. Bare du kan ta så spissen litt foran, så blir det lettere for meg å treffe garasjen. Hvor mange hester har du her, da? 150. Det er litt lite, du. Vi sier 300, vi, og så leverer du på torsdag. Umulig når det gjelder bil. Fullt mulig når det gjelder PC. CNET lanserer sin egen PC, satt sammen i Norge nøyaktig slik du vil ha den. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, se der, ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf Randulf Småfiks til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. Her NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Imagine there's no heaven. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. Døden skal tape.